først og øde litt, og så har vi ryddet vekk. Nå rigger vi ned, for nå vi ferdig med en intensiv øvingsperiode. Nå vi ferdig med en intensiv... Vi ferdig med en intensiv øvingsperiode her på Arbeideren i Hokksund. Så nå grovskissa på forestillingen lagt. Yes! Så nå har vi bare gjennomkjøringer og finpuss igjen for at det her skal bli en fantastisk opplevelse. Ja, vi bruker helgene fremover mot forestilling på finpuss. Og gjennomkjøringer, sånn at det skal bli, og bli en kjempefin forestilling som dere skal få lov til å se på. Og du kan bestille billetter. Du kan bestille billetter på hjemmesiden til Komipaniet. På komipaniet.no. Ja, eller snart. På, ja, snart. Snart. Eller på drammesteater.no. Ja. Hei og velkommen til dagens episode av Hva i skapet? Er det gøy? Hva i skapet, tror vi? Er det? Nei! Det er jo Ida og Justine som skal fortelle oss hvor og når vi spiller! Rådhuset i Hokksund! 27. av 18. september. Drammens teater. 3. 4. av 5. oktober. Verdensteater i Sandefjord! 11. og 12. oktober. Like a horse and carriage, this I tell you, brother, you can't have one without the My fault! Trykse dere ut. Vi må trykse dere ut. Ok, jeg trykse meg først. Ok, jeg trykse meg først. Hva skal jeg gjøre? Ok, jeg hører det. Thank you.